Nå ser jeg at Egil Knutsen, som sitter på Stortinget for Arbeiderpartiet fra Hordaland, og Lene Westgaard Halle, som da sitter på Stortinget for det som før heter Vestfold, og for Høyre. Da begynner jeg med deg, Egil Knutsen, for vi må også se dette litt fra et politisk perspektiv. Kan vi benytte koronakrisen til å øke tempoet i energiomstillingen? Da spør jeg deg, Egil Knutsen, hvordan kan man utnytte, man skal liksom aldri la en god krise gå til spille, som noen sier det litt flåsete, men hvordan kan man utnytte denne situasjonen til å gjøre noe bra for fremtiden? Egil Knutsen. Det første og det helt enkle er jo at vi som sitter i finanskomiteen og økonomer og sånt pleier jo å holde veldig igjen på pengebruk til vanlig. Nå er jo den generelle oppfatningen at det er mye farligere å bruke for lite penger på omstilling og motkonjunkturtiltak enn å bruke for mye. Så det kommer til økt offentlig pengebruk, og man sikrer at de pengene blir brukt til ting som både gir avkastning på sikt, altså eksportinntekter og arbeidsplasser, men også oppnår de viktigste målene vi skal oppnå, og klimamålene er jo øverst. Og så må vi jo være klar over at det er jo mange kriser på en gang som rammer landet vårt nå. Det er jo, en ting er jo de kortsiktige nedstengingstiltakene, men det er jo også en krise i leverandørindustrien, i tungindustrien, i reiselivet og så videre. Så for hver av disse sektorene så må vi jo gå inn og lage krisepakker som får de opp på beina, men som får de opp på beina på en annen måte enn før krisen. Jeg tror hverken oljebransjen eller reiselivet, for å ta to eksempler, kommer til å se like ut når vi kommer på utsiden av denne krisen. Regjeringen kommer i slutten av mai med en tiltakspakke for grønn omstilling. I Arbeiderpartiet kan dere finne sammen, dere er jo vanligvis et styringsparti som ofte har funnet sammen med Høyre i perioder der man har trengt et stort og solidt flertall. Går det an å se for seg at man kan finne sammen om å lage en tiltakspakke som er robust og som bidrar til varige grønne endringer med grønn vekst? Det er sikkert mulig. Det er jo det er vanskelig å si hva som skal skje om 3-4 uker i Stortinget, fordi at ting skjer så fort nå. Og nå har vi først og fremst blikket vent mot neste uke når revidert nasjonalbudsjett kommer, og forslag til endringer i oljeskatteregimet. Men mange av tingene som regjeringen kommer med i månedsskiftet er det jo Stortinget som har bedt om i forhandlinger hvor Arbeiderpartiet har vært med. Hvor vi har bedt om økte midler, finansieringsmodeller til grønn skipsfart, og ja, flere andre omstillingspakker da, for industrien. Så det er enkelte av de elementene kommer vi sikkert til å være med på, og så er det ikke sikkert vi blir med på totaliteten, for det er nå en gang en høyre regjering, og det er jo ofte enighet om målene vi skal nå, men det er litt ulike virkemidler også. En ting til der, før vi lar Lene Westgaard Halle fra Høyre slippe til. Dette med koronakrisen kommer til å koste mye, og kan også føre til at man etter hvert må se for seg strammere offentlige budsjetter. Kan vi være sikre på at for eksempel elbilstøtten vil overleve koronakrisen? Nei, men det er ikke på grunn av koronakrisen, det er på grunn av at elbilstøtten ville blitt endret de neste årene uansett. Den vil ikke ligge helt fast i uendelig tid. I Arbeiderpartiet så har vi foreslått at de dyreste elbilene skal betale litt moms på det som er over 600 000 for eksempel. Og det er jo fordi vi ser at nå klimapolitikken griper inn under hvert eneste politikkområde, og da må vi også sørge for at den blir rettferdig og om mulig omfordelende. Så den kommer nok ikke til å bestå, men at det må være en stor forskjell i kjøp og bruk på elbil versus fossilbil i mange år fremover til, det er helt sikkert. Men det er nok ikke på akkurat elbiler at Arbeiderpartiet kommer til å sette inn de største skatteskjerpelsene. Det er flere andre ting som store inntekter og store formuer og sånt som kan bidra mer enn i dag. Det kan vi høre mer om etterpå, men da har vi deg med, Lene Westgaard Halle. Du sitter hjemme i Vestfold, gjør du ikke det? Det stemmer. Ja, tipp topp. Dere er en av dere som har på litt ekstra lyd, som gjør at det blir litt ekko her, men om dere har øreklokker, så er det kanskje det beste hvis man skal få litt bedre lyd, men det går fint. Ja, det går bra. Tror du, er det mulig for Norge å benytte denne koronakrisen til å
øke tempoet i energiomstillingen? Hva tror du? Ja, jeg tror jo det. For jeg tror jo de siste ukene har vært en realitetsorientering for veldig mange. Kanskje særlig i oljebransjen, for det var jo veldig mye som traff dem samtidig. Altså korona jo en ting, men så var det jo OPEC som kom vel noen sekunder før. Så jeg tror nok at veldig mange i den bransjen har fått ristet buret litt sånn ordentlig. Og så er det jo bra for oss politikere å se det at oljefondet har gjort at vi kan leve en stund og kan klare oss i kriser. Altså vi har en veldig robust økonomi, og det fint. Men oljen kommer til å bli mindre viktig fremover, og det tror jeg både vi politikere er nødt til å ta inn over oss. Velgerne må jo i større grad skille mellom oljefondet og oljeinntektene, fordi i fremtiden så kommer inntektene til å bli lavere. Det må du forklare oss, Lene. Hva mente du nå? Nei, altså, jeg opplever jo at når vi har politiske diskusjoner, så er det veldig ofte en sånn, ja, men vi har jo oljefondet, vi kommer alltid til å være rike. Men oljefondet, altså pensjonsfondet, er jo noe helt annet enn oljeinntektene. Og i mange av de politiske diskusjonene så blandes eller det sauses litt sammen. Og så tenker man at, ja, men vi trenger ikke gjøre så veldig mye, for vi har jo dette oljefondet. Men det er jo ikke det vi diskuterer. Vi diskuterer jo fremtiden, hvordan vi skal bygge økonomien vår fremover. Fordi ja, vi har oljefondet. Og ja, det er viktig når det er kriser. Det er jo nettopp sånn som dette her vi har bygd opp oljefondet for. Men fremover så kommer jo ikke de inntektene til å være i nærheten på samme nivå som det vi har sett så langt. Så oljebransjen kommer til å bli mindre viktig, enten vi vil eller ikke. Og det har ikke noe med politisk ståsted å gjøre. Det er bare en realitet vi er nødt til å forholde oss til. Og det tror jeg nok hadde skjedd uavhengig av koronakrisen, men jeg tror koronakrisen har forsterket det, den har tydeliggjort det i veldig stor grad. Da. Og så er det jo det at vi fortsatt skal være et nullutslippssamfunn i Norge i 2050. Det har jo ikke endret seg. Så vi skal jo fortsatt dit, og vi skal jo fortsatt ta de grepene vi trenger å ta for å komme dit, og det må vi jo gjøre. Og jeg tror jo sånn sett at koronakrisen kanskje har gjort at vi har skjønt det på en helt annen måte. Men det jeg kanskje synes er mest interessant, og som i hvert fall noen på høyre siden ofte har prøvd å løfte, det er det med at vi trenger økonomisk vekst for å få til det grønne skiftet. Vi kan på en måte ikke, hvis vi ser rundt oss nå, da, så ser vi hva stopp i økonomisk vekst betyr. Det betyr at folk ikke har jobb, det betyr at folk ikke har inntekt, det betyr høy arbeidsledighet. Altså, det er en sånn brutal måte å omstille på, som vi trenger jo ikke gjøre det på den måten. Altså vi må klare å forene det med økonomisk vekst og utslippskutt. Og derfor ble jeg veldig glad når Per Espen skrev det til og med ned her med sånn der hjertet rundt. Hvordan skrev? Mer vekst, mindre sløsing. Det likte jeg veldig godt. Det var et veldig sånn godt begrep og en god beskrivelse på hvordan vi er nødt til å gjøre ting. Da. Så tror jeg jo vi da, også som Egil var inne på mot slutten av måneden, jeg tror veldig på at Høyre og Arbeiderpartiet blir enige. Jeg håper på et bredest mulig flertall, for jeg tror det har vært nøkkelen til at vi har lykkes så godt da, i håndteringen av korona. Det at vi har stått veldig sammen. Jeg tror vi er nødt til å satse videre på forskning og utvikling, fordi dette dreier seg jo om å skape denne omstillingen eller restarten på litt lang tid. Jeg tror vi er nødt til å satse på de maritime næringene. Grønn skipsfart kommer til å bli veldig viktig. Vi er nødt til å styrke et nå. Vi må satse på hydrogen, og det må komme penger med det. Vi er nødt til å satse på sirkulær økonomi. Så det er på en måte litt sånn den grunnleggende oppskriften jeg håper enighet om i mai. Nå begynner du å hakke litt, sånn at jeg prøver å gå videre til Egil Knutsen, og så kan vi komme tilbake til deg, Lene, når linjen er blitt litt bedre. Egil Knutsen, som vi vet så har det nye i form av solenergi, gründerbedrifter og ny innovasjon. De har ikke sine egne veletablerte og innarbeidede lobbyorganisasjoner. Hvilke støtteordninger, altså de som de trenger rett og slett litt ekstra drahjelp, og hvilke støtteordninger trengs for eksempel for å få fram da gründerbedrifter som da ikke har en stor interesseorganisasjon i ryggen? Og hvordan kan Enova og Innovasjon Norge og andre hjelpe til for å få fram det nye? Ja, det er jo et veldig stort tema, så kunne det vært et eget tema for et eget frokostmøte. Men det er jo iverksatt en gjennomgang av virkemiddelapparatet som har vært
har vært veldig stort og forvirrende for mange og vanskelig å bruke for disse nye bedriftene som ikke har det store apparatet som de større bedriftene til å gå gjennom de offentlige virkemidlene. Og så har en jo veldig stor politisk støtte for de nye bedriftene, men det er jo en realitet i Norge at vi er ganske gode på startups, på å starte nye bedrifter, men vi er ikke så gode på scale-ups og få de oppstartsbedriftene større og få de til å eksportere til utlandet. Så det er jo kanskje der vi må sette inn virkemidlene. Og jeg mener jo at et godt virkemiddel for å få opp små og mellomstore lokale bedrifter er, og dette høres litt tørt ut, men det er rett og slett Kommune-Norge. For eksempel så kan Kommune-Norge bidra til at vi får mye mer solceller og fornybar energi utrullet i norske kommuner. Andre smarte energiløsninger som blir brukt, særlig i de store byene som bruker lokale nye firmaer og nye firmaer som er i vekst. Og så snakket jeg faktisk med en hel gjeng med oppstartsbedrifter i Bergen i går, og de har jo oppdrag, og de er jo i vekst. Men det de er redd for er jo at det er jo fullstendig stopp over sommeren. Så jeg tror liksom ikke den krisepakken som kommer i månedsskiftet mai-juni er langt fra den siste. Så det må komme flere pakker. Og så er det jo en realitet da, at denne krisen kommer til å føre til at noen bedrifter går konkurs. Det går jo alltid bedrifter konkurs i Norge i en vanlig situasjon. Det vi må prøve å innrette politikken på er jo at de ellers levedyktige bedriftene vil komme seg gjennom dette. Men det er sikkert noen av de også som ikke vil klare seg. Men det er jo derfor det er så viktig at vi klarer å få til krisepakker som får opp etterspørselen etter det de leverer, men også treffer på de målene vi skal nå i etterkant av krisen. Og der tror jeg nok mer politikere, som sagt, er enige om målene, men virkemidlene kommer nok ikke alltid til å være helt samsvarende. Men jeg tror som Lena at det er mye vi kan snakke om i den krisepakken som kommer i mai. Men det er mye av dette du nevner nå som har vært snakket om i mange år egentlig, men det snakkes veldig mye mer om det nå, og det synes jeg er ganske løfterikt. Og det gjelder for eksempel havvind, det gjelder grønn skipsfart, det gjelder hydrogen, det gjelder å rulle ut solceller, og sånn at det, spørsmålet er jo om, siden pengene har alltid en alternativ anvendelse, da, kan det tenke seg at man nå kan se for seg at man for eksempel strammer inn etter hvert oljeskattregime, at man gjør andre ting og setter inn støtet og hjelper til det man skal ha mer av i fremtiden, og ikke mindre? Hva tror du, Egil Knutsen? Ja, nå skal vi jo først behandle for så vidt lettelser i oljeskattregime. Ja, så det kan du også kommentere. Så det blir jo spennende. Det er spennende tid å sitte i finanskomiteen og energi- og miljøkomiteen og ja, på Stortinget generelt. Men det som er viktig med oljeskatteregimet nå, er jo at oljeinvesteringene var på vei nedover før korona. Det var også Lene inne på. Altså, det var liksom beregninger på de neste årene hvor de hvert år skulle synke med mellom 5-15% skoleinvesteringene ned hvert år. Det som skjer nå er jo at de dropper ned, om ikke mot null, men som veldig drastisk nedover. Og da tar vi knekken på leverandørindustrien vår, på verftene våre, som skal levere mye av teknologien og kompetansen videre. Så at vi må se på oljeskatteregimet på kort sikt, det skal Arbeiderpartiet være med på neste uke, og så skal vi være med på å ramme det inn, sånn at det også gir investeringer i utslippsreduserende tiltak, sånn som elektrifisering, for eksempel. Men det var jo dette Conny Hedegaard var opptatt av. Hun sa jo det at man må også stille betingelser til de som får de svære og største pakkene, da. Ja, og det kommer nok til å være Arbeiderpartiets hovedprioritet i forhandlingene om oljeskatteregimet som kommer neste uke. Jeg vil jo si at det er veldig bra at Finansdepartementet foreslo å redusere friinntekten, som ikke var foreslått fra oljebransjen selv, fordi at det reduserer også risikoen fremover. Så det er et bra utgangspunkt, og så må vi ramme det inn. Men jeg tror, for å være ærlig, at det er for tidlig akkurat i den alvorlige situasjonen industrien står i nå til å diskutere å stramme inn oljeskatteregimet. Det tror jeg. Samtidig så har jeg i hvert fall brukt min stemme på å advare folk i fagbevegelse og i industrien på at det som skjer nå
fort kan gi en rekyl på andre sider. Det kan føre at det krav om enda større innstramninger når vi kommer ut av denne oljekrisen. Det har på en måte ikke Arbeiderpartiet i sitt program. Men det jo sånn at staten tar en ganske stor risiko, og da må vi diskutere det her med friinntekter og avkastningskrav, som vi får en veldig god anledning til i Stortinget nå, og da kan vi jo prøve å tenke litt lenger frem i tid. Vi skal ta et kurs i oljeskatteregimet på en klimafrokost som vi ikke veldig lenge tenker, for her, dette kommer til å bli mye snakk om, og det hadde vært veldig kjekt om flere hadde satt seg inn i detaljene her. Men Lene Westgaard-Halle, jeg synes jo det var ganske signaler fra den godeste Egil Knudsen her i retning av det som regjeringen har foreslått når det gjelder den såkalte tiltakspakken for oljenæringen. Da, hvordan vurderer du dette? Nei, det jo... Nå har jeg ekko, tror jeg. Du har litt ekko, men det klarer meg fint. Jeg sitter på internett på bygda. Ja, men dere må legge inn ordentlige kabler og ordentlige nett og sånt, også til bygda, vet du. Ja, det var det. Går det fint for dere, for jeg hører veldig ekko. Vi kan jo prøve, men så du kan godt bare kommentere på det Egil Knudsen snakket om nå, om dette om å finne sammen om det forslaget fra regjeringen, som går ut på da å gi, sånn som jeg definerer det da, at man gir oljenæringen ekstra risikokapital som staten tar da. Staten tar mer risiko med de kommende investeringene i ny oljenæring, hvis Stortinget vedtar det forslaget som da er kommet fra regjeringen. Men man strammer også inn på et av de andre godene som ligger i oljeskatteregimen i dag, nemlig friinntekten. Så her er det litt gi og ta. Hvordan ser du på dette? Ja. Det jo ganske stor forskjell på kort sikt og lang sikt. Jeg tror det at på kort sikt så er det riktig med skattelette til oljebransjen. Altså vi gir jo dette til alle bransjer. Så det på en måte den situasjonen vi i. På lang sikt så tror jeg vi får en diskusjon om oljeskatteregimen som blir veldig spennende. Hva får jeg tips på lyden her? Det var så bra. Men det som jeg må bare skyte inn, hvis du var på med lyden, Lene, så vil jeg bare skyte inn dette med at nå jo partiene, både Arbeiderpartiet, Høyre og alle partiene, inne i en utrolig interessant fase, fordi man skal lage nytt program for kommende stortingsvalg. Og da gjelder det jo på en måte at man ramler ned på den rette, på det rette for det programmet som da skal gjelde i 4 nye år. Så hvis man ser for seg at man skjønner at ikke oljenæringen kan, at man må gjøre noe for oljenæringen nå, det som dere nå har foreslått fra regjeringen, men at man har en veldig god anledning nå i forbindelse med programarbeidet til å tenke at nå er det fremtiden som gjelder, og ikke bare akutt nødhjelp. Hvordan vurderer du det? Først skal jeg prøve å fikse den skiden her. Men da spør jeg Egil Knudsen litt. Jeg går videre på Egil Knudsen ned. Det går fint. Sånn. Er det bedre nå? Ja. Ja. Ok, nei, jeg tror... Jeg hører fortsatt ikke. Det er veldig mye bedre. Vi får bare gå videre til Egil Knudsen, og så kan du se om du får det til i mellom. Hvis ikke, så tar vi et ekstra intervju med deg senere og legger det ut på nettsiden vår. En ting til deg, Egil Knudsen. En ting er enkelttiltak som kan redusere utslipp innen for eksempel privatbilisme og flytrafikk, fordi man kjører mye mindre nå i de koronatidene. Men hva med de mer kompliserte endringene som krever store investeringer og stor omstilling gjennom en hel verdikjede? Inkludert sluttbruker som transport til havs mellom kontinenter, i flytransport og i industrien. Hva kan dere gjøre nå for dette i tilknytning til krisepakkene? Jeg har lyst til å komme med tre eksempler, og de går litt over i hverandre, men det første er jo grønn skipsfart. Hører du meg? Ja, kan du konkretisere hva du mener med grønn skipsfart? Nei, altså, vi har jo bedt om å doble pengesummen i den strategien for grønn skipsfart, og at regjeringen skal komme tilbake nå med en finansieringsmodell for grønn skipsfart. For et av problemene er jo at rederiene bytter ikke ut de gamle båtene sine. De går helt greit fortsatt, men forurenser veldig mye. Ta nærskipsflåten som går langs norskekysten, gjennomsnittsalderen på den over 30 år gammel. Og det lønner seg rett og slett ikke for rederiene å bytte ut disse båtene eller bygge de om. Så det må vi få til løsninger på. Men så henger jo dette sammen da, med etterspørselen også i markedet. I fjor så for eksempel så var det et stort anbud fra et
fra et av de største selskapene i Norge som hadde anbud på skipstransport i Norge, og miljø og klima var vektet 5%. Og det er jo klart at når det ikke etterspørres i markedet, så får du heller ikke dette i gang. Så der tror jeg også på en aktiv næringspolitikk da, at vi får med næringslivet på å stille krav om klimaløsninger. Det er på vei, men det går veldig sakte. Og så er det jo dette vi kjenner til med karbonfangst og lagring, det er jo altså, og bruk for så vidt av karbon, det er jo i navnet en verdikjede som vi må få opp og gå. Det rammer fremskynde investeringsbeslutningen til statsbudsjettet. Så vi ga regjeringen over sommeren på det, for det er stort, og det er mye penger, og det er mye kvalitetssikring som skal gjennomføres. Og så er det hydrogen. Der er det veldig store og spennende prosjekter på gang. Jeg kan mest om de som skjer på Vestlandet i regi av BKK, Tizer i Odda og så videre. Men der også er det veldig mye spennende på gang. Hvor en kan få til hele verdikjeder, for eksempel å bruke hydrogen i industriproduksjonen i Odda, som bare som vil redusere utslippene med 90% fra et av de store punktutslippene i Norge. Ja. Men her var det mye spennende, så nå gjelder det at dere faller ned på den rette siden her, når pengene skal kanaliseres, både nå denne våren og også til høsten, når det kommer krav om mer nødhjelp. Lene Westgård-Halle, vi gjør det sånn at jeg tar et intervju med deg senere og legger det ut på hjemmesiden vår og på Facebook, sånn at vi kan få dine svar på de spørsmålene som ikke du nå kom innom. Så framfor det også. Så tror jeg vi bare går rett på Astrid Villa Hoem, som er med fra AUF her nå, og så avslutter vi denne klimafokusen med Anders Bjartnes sitt blikk på verden. Da kommer vi til å gå 5 minutter over tida, men siden vi har brukt 5 minutter ekstra herfra på å få til det tekniske, så tenker jeg da at vi prøver å bare la det bli sånn. Så tusen takk til Egil, og tusen takk til Lene, som sleit med lyden, men vi holder kontakten og får et intervju på med deg senere.